Hva er det hjernen som skal teste? Og laget tar et spørsmål. Når du tror de vet svaret, så buzzer de på knappen din. Og da har du 10 sekunder på svar. Så er det riktig for poeng. Så er det feil eller ikke for svart. Så må poenget til det andre laget. Da gjelder det full skjerping også. Er dere klare? Ja. Er det gud og gjerne buss? Skal vi teste bussene først? Ok. Det gjør vi. Jente. Det var ikke jentene din. Det var gutta sin liv. Jentene. Ja, ja. Ja. Dere er klare, altså? Ja. Ok, klar. Ferdig, gå. Oppgave 1. Hvilken tegneseriefigur er det som eier Ung Pluto? Mikke! Dere er helt enige? Ja, Mikke. Etternavnet hans er? Mikke Mus. Ja, det er det. Og hvilken svar er? Mikke Mus! Hei, Pluto. Det er ikke rart at en mus eier en hund. Er det ikke det? Ja. Ok, da er det bare å følge nøye med. Vi skal ha en videooppgave. Se nå. Det var nok ikke det den golfballen hadde planlagt da. Nå la golfballen til oppå sekken for å slå. Og så slo den hele sekken ned til sluttet. Men spørsmålet er, hadde golfaren shorts eller bukser på seg? Jensen har drift. Shorts. Shorts? Ja. Dere er helt enige? Ja, ja. Ok. Da ser vi om det er riktig. Der, ja, der står og slår sekken sin ut over stupet. Iført shorts. Kjedelig greier. Ja, ja. Vi går bort fra videoen. Vi skal ha en bildoppgave. Kom nå. Og hva skal vi se? Det er en ultralydbild.